Takk, president. Dette er jo en sak som angår veldig mange innbyggeres private økonomi. Og det er ikke noen hemmelighet at Høyre gikk jo til valg på i lokalvalget om å holde summen av kommunale skatter, avgifter og gebyrer nede. Og vi har hele tiden vært åpne om at det ikke vil være mulig alle steder, blant annet på grunn av kostnader knyttet til rensing av fjorder. Men det har vært helt tydelig for oss at når folk flest må snur hver eneste krone for å få økonomien til å gå opp, da må også politikerne gjøre det samme. Og det gjør jo våre lokalpolitikere, som mange, mange steder nå har tatt over kommuner som før dem har vært styrt av andre partier, og som har gjort store beslutninger om både investeringer eller ikke tatt beslutninger om riktige investeringer, som det vil ta tid å snu. Men de gjør en jobb på det hver dag. Og det samme gjøres nå her i Stortinget når Høyre nå fremmer disse forslagene i denne saken. Så er det slik at særlig Senterpartiet har jo brukt i hvert fall starten av dette året til å komme mange angrep på Høyre i denne saken om at Høyre ikke gjør nok. Men da blir det jo litt rart, president, at når man nå har anledning til å stemme for forslagene, så ligger man i hvert fall an i innstillingen til å stemme alt sammen ned. Og det synes jeg er synd, president, for jeg tror faktisk at dersom flere partier kunne vært åpne for å støtte de forslagene Høyre nå legger på bordet, så kunne vi alle ha bidratt til at innbyggernes kostnader kan holdes nede på dette feltet. Så for meg er det egentlig ikke sånn kjempepoeng nå å fortsette å ha en skarp debatt mot Senterpartiet. Den har vært i nok uker i landets lokalaviser og som det er. Men jeg synes faktisk at når man bruker så mye tid på kritikk og ikke så mye tid på politikk, og sjansen da byr seg til å faktisk ta noen reelle grep, så hadde jeg faktisk håpet at man på tvers av partigrensene i en så stor og viktig sak hadde valgt å støtte noen av forslagene fra Høyre. Dette er jo forslag som både lokalpolitikere, men også etter hvert innbyggere kommer til å få vite om. Og da håper jeg at særlig Senterpartiet da, i denne saken har noen gode svar for hvorfor de har kritisert opposisjonen og særlig Høyre for våre løfter, men samtidig ikke støtter gode forslag som kunne vært med på å løse utfordringen. Så jeg vil komme en høflig og vennlig anmodning om at man revurderer de forslagene og kanskje stemmer for noen av dem. Takk, president.